Ungdom leser mindre skjønnlitteratur enn de gjorde før. Gjør det noe? Og kan leseglede lokkes, lures eller tvinges fram gjennom norskundervisninga? Velkommen til Læring for livet. Norske ungdommer bruker mindre tid på å lese bøker på fritida enn de gjorde tidligere. Mange 15-åringer leser faktisk aldri ei bok. Men gjør det noe? Er det et problem hvis noen bare ikke liker å lese skjønnlitteratur? Og hvis det gjør noe, er det mulig å skape en interesse for litteratur hos ungdom som har mer enn nok andre ting å holde på med? Dette er temaet for Læring for livet i dag. Og her har vi fått med oss et stjernepanel fra Lesesenteret ved Universitetet i Stavanger. Anne Mangen, du er professor ved Lesesenteret. Og hvordan står det egentlig til med lesing hos ungdom i dag? Ungdommens lesing og de unges lesing, og egentlig vår alles lesing, har forandret seg veldig i løpet av ganske kort tid, men kanskje særlig de siste 10 årene, så har vi gått fra å lese kanskje mer sammenhengende og færre tekster på færre medier til å lese veldig mange ulike typer tekster på et økende antall ulike medier. Selvfølgelig digitale medier, sosiale medier, og den tendensen er kanskje ekstra markant nedover i aldersgruppene. Og da er det en type lesing som det viser seg nå fra data fra PIRLS og PISA, de store leseundersøkelsene, at begynner å bli skjøvet litt utover sidelinja, og det er den lange lesinga av spesielt litteratur, da, boklesinga. Der går det nedover, ifølge statistikkene. Men det er jo ikke så unaturlig. Ungdom har jo veldig mange andre kjekke ting å holde på med. Og mange vil jo argumentere for at de har mer enn nok av tilgang til tekst med digitale medier i all slags varianter. Hvorfor er det så nøye med denne boka? Nei, mye lesing er bra, og det er mye godt i lesing av multimodale tekster og digitale tekster på ulike flater. Men det å lese en lang tekst, det å engasjere seg i en tekst over lengre tid, det er en veldig god trening i fokus, konsentrasjon, en sånn litt sånn disiplinering av tankene som det er vanskelig å få til hvis man leser korte tekstsnutter her og der, litt sånn on the go, altså på vei mellom ting. Så det er en, og når det gjelder litterær lesing spesielt, da, som vi skal snakke om, så er det også i tillegg en god sosial trening, faktisk, fordi man setter seg litt inn i sosiale sammenhenger. Du inviteres til å leve deg inn i og forstå andre menneskers, fiktive menneskers indre liv på en måte som ikke andre medier tilbyr, da, i samme grad og på samme måte. Vi skal komme tilbake til akkurat det. Bjørn Arild Ersland, du er sikkert mange som kjenner ditt navn. Du er forfatter, i tillegg til at du er professor 2 hos oss ved Lesesenteret. At du skulle bli forfatter, det hadde kanskje ikke norsklæreren din tenkt på barneskolen? Nei, det er helt usannsynlig, for jeg var så utrolig dårlig i norsk. Altså, jeg følte jeg brukte hele første klasse på å lære å skrive navnet mitt, og etter det så gikk det ikke spesielt bedre sånn de neste årene, fordi at jeg leste alt for sakte, og sånn høytlesning for eksempel i klassen var helt grusomt, fordi at jeg stotret i vei, og jeg var ikke noen leser i det hele tatt. Du var ikke interessert i lesing? Nei, jeg definerte meg vekk fra lesing. Og det er jo sånn barn veldig ofte har. De har noen sånne ting som du setter en slags definisjon på hvem du er da. For eksempel så jeg spiste heller ikke brun saus, for eksempel. For jeg hadde definert meg vekk fra brun saus. Og jeg var, for eksempel, min far, han var, sa de, sånn ungdoms- og idrettsutvalg og ble invitert på en sånn håndballkamp, og vi ble sittende oppe på en sånn flott tribune oppe på, jeg var jo ikke noen håndballinteressert, ikke sant? Superflaut, så masse sånne definisjoner som gjorde at jeg ikke hørte hjemme der, og da var lesing en av de tingene som jeg ikke hørte hjemme i. Du så ikke på deg selv som en leser? Nei. Og så har du som forfatter reist rundt på en haug med skolebesøk, møtt mange elever.
Kjenner du igjen den lille Bjørn Arild i noen av de du møter nå? Ja, det er jo... Jeg forstår i hvert fall de som, veldig godt de som ikke vil lese. Samtidig så tror jeg det er mulig. Altså, hadde det vært en lærer der som hadde... Det hadde vært mulig å lure inn i lesinger. Men det måtte vært bådbladet spesielt. Jeg var veldig interessert i både. Kunne alle slags bådtyper og alle sånne ting da. Og jeg tror faktisk, jeg har tenkt på det etterpå, at jeg tror faktisk jeg kunne ha lært til og med engelsk. For det var jo veldig dårlig da. Men hvis jeg hadde liksom fått i oppgave, skolen hadde abonnert på Jotting for eksempel, en amerikansk sånn et luksusblad som jeg aldri hadde hjemme. Og jeg hadde bare fått i oppgave, presentere den båden der. Jeg måtte ståttere meg gjennom hele den teksten, og så presenterte jeg en bånd. Da hadde jeg både lest og holdt en super presentasjon, tror jeg. Det er mange som sikkert spør seg nå, hva tid skjedde det? Hva tid skjedde skiftet? Jeg tror et av de store skiftene kom på videregående, der jeg begynte å lese knøttene, altså jeg begynte å lese tegneserier. Så fikk jeg tag i noen sånne engelske sånne peanuts, sånne bøger da. Der var det et eller annet som begynte å skje da. Og så, når jeg begynte på universitetet, så plutselig fant jeg en litteratur som jeg likte. Jeg likte jo ingenting av det de andre mente jeg burde like da. Krim og sånt, jeg var ikke interessert. Det er sikkert mange norske lærere og lektorer der ute som tenker, åh, det er håp for de her som man så gjerne vil gi tilgang til, eller gi en interesse for litteratur. Aslaug Fotstad Govenek, du er førsteamanuensis ved Lesesenteret. Og det han Bjørn Arild forteller her om sånne, å lese litt båtblad og lese knøttene og tegneserier, det er jo mange skoler som kjører i gang med la elevene lese 15 minutter om dagen i hva de vil, eller forskjellige typer lesekampanjer da, for å få elevene til å finne sin inngang til litteraturen. Er dette veien å gå? For det første så må jeg jo si at sånne kampanjer og sånne tilrettelegginger jo nesten alltid er fylt med veldig mange veldig gode intensjoner. Og så er jo kanskje det store spørsmålet hva som er formålet når en starter opp en sånn kampanje, når en setter av såpass mye tid da, til fri lesing for eksempel, eller når man setter tid til lesing. Hva er det vi vil med det? Og kanskje et av svarene kan være at en for eksempel vil legge til rette for at en passer på at de får lest de elevene som ellers ikke leser, og kanskje særlig de elevene som strever litt med lesing, eller de elevene som man tenker trenger et økt ordforråd. Og da blir det jo et sånt oppfølgingsspørsmål, hvordan man kan passe på at de faktisk får den støtten de trenger i disse kampanjene. Og hvis de bare blir satt til å lese i 15 minutter i en bok de selv skal ha funnet frem til, så kan det hende at de for eksempel strever med å finne en bok som passer til deres lesenivå, at de velger alt for lett eller alt for vanskelig bøker, vet vi at de gjerne gjør. Så de trenger kanskje litt hjelp til å finne frem til båtblad, eller til det som både interesserer de, og det som de kan klare å mestre på egen hånd. Men kanskje trenger de også å snakke om litteraturen og gjøre andre ting, altså andre ting rundt den aktiviteten, i stedet for bare å sitte der alene, mutter seg alene i 15 minutter. Andre ganger så kan det jo være det der å få opp leseengasjementet blant alle elever, få de til å lese bøker, bli glad i å lese bøker og få lyst til å lese mer, som er formålet. Og da, ja, mange kjenner sikkert foreningen Les sine lesekampanjer for eksempel, og der ligger de jo veldig rette for det. Og en ting som de gjør, det, som jeg tror er veldig viktig i undervisningen generelt, det er å plassere elevene i en posisjon hvor de faktisk får lov til å være kompetente, får lov til å mene noe om bøkene, får lov til å agere, og at man er interessert i hva de kommer med. Så det er også en sånn viktig vei inn til det. Så da er det altså noe mer og noe annet som skjer enn bare den der individuelle opplevelsen som man må holde for seg selv på et vis. Men uansett så tenker jeg at tekstvalg er veldig viktig, som du også er inne på. Og selv om jeg sier at noen kan ha vanskelig med å velge akkurat sitt nivå, så skal man heller ikke være for redd for å gi for vanskelige tekster til elever, for eksempel. Så lenge det finnes noen der de kan snakke med og diskutere med, og så kan de godt bryne seg på vanskelige ting også. Vi skal komme tilbake til akkurat det med å snakke om tekst, men tilbake til det med tekstvalg. Du har to gode poeng, så jeg skal følge opp her. Bjørn Arild, du har jo som sagt besøkt mange skoler og har din egen historikk med båtblader. Synes du at elevene skal få lese hva de vil, eller at lærerne skal legge føringen? Ja, jeg har jo veldig tro på at du er nødt til å... Altså, lesing er så tett på den enkelte eleven at du er ekstremt vanskelig å komme med noe som på en måte alle skal
like, da. Det tror jeg nesten er... Jeg synes ikke at det er mulig, men jeg tror det er mulig å presentere dem for... det er noe med at du alltid bør ha gode tekster, da. Altså, helt fra starten på barneskolen, da, første klasse, da. Det at det er et innhold i det du leser, og du blir liksom... Du oppøver en slags sånn en ferdighet, altså. Jeg definerte meg jo som sakte leser, ikke sant? Og da er du liksom ikke en del av denne gjengen, da. Men hvis du liksom får denne der treningen som gjør at du ruller og går litt, grann, så tror du har kjempemuligheter. Men da må du stå jo livfritt, som jeg synes, som vi får lov å stå, ikke sant? Mm. Leser jo hva vi vil. Men det er jo kanskje litt krevende for en norsklærer som skal balansere veldig mye. Anne, du har snakket tidligere om skjønnlitteraturen, sine styrker. Det er forskjell på om en elev leser selvvalgt sakprosa, blad eller en roman. Som aller først så må det jo være noe leseren er interessert i. Og for mange, og kanskje særlig for gutter, så vil det kanskje oftere lede i retning noe sakprosa eller faktatekster, ikke nødvendigvis romaner. Men hvis man skal gå til forskningen da, og se, og nå sier jeg jo ikke at det er dårlig på noen måte å lese sakprosa, men det er forskning som faktisk viser at det å lese fortellinger, litterære tekster, tekster som beskriver mennesker, som samhandler, komplekse kanskje mennesker, litt uforutsigbare, med litt uforutsigbare handlinger og tanker. Det gir noen fortrinn, faktisk. Det kan bidra til å bedre vår evne til å forstå andre mennesker i det virkelige liv. Og det beror på at i litteratur, og ofte i såkalt kvalitetslitteratur, da, så er personene mer komplekse, mer mangesidige, litt uforutsigbare kanskje, og på sånn sett så speiler de mer kompleksiteten i det virkelige liv, sånn at det å lese den type tekster vil kunne utruste oss og unge til å inngå i og manøvrere og navigere sosialt, da. På en litt annen måte enn sakprosatekster gjør. Ja, det tror jeg det går an å få inn, sånn som når jeg holder på å skrive et nytt leseverk i norsk, da. Og jeg ser jo at det er akkurat de tingene der vi prøver å få inn i norskboka, der vi skriver originale tekster, men at du får disse lagene som gjør at du får mer komplekse personer selv i ekstremt enkle tekster, da. Og du kan faktisk få dette til ned i sånn tidlinjers tekster, kan du få disse elementene inn, men det gjør jo at de profesjonelle forfatterne, de må slippe til i disse sjangerene der også, da. Og du blir trent i å se at en tekst er liksom ikke, en tekst er ikke bare informasjon, selv om det er sakprosa, men den kan være mye mer enn informasjon, da. Mm. Så ja, litt annerledes tekstvalg for elevene, eller utvalg. Ja, fordi da får du den der utgangspunktet som gjør at du da går inn på enda mer kompliserte romaner og i det hele tatt, at du finner dine bøker. Men du må liksom ha dette verktøy i utgangspunktet. Du må vite at dette er noe som finnes, den mulighet som finnes i en tekst. Så er jo håpet da, å tenne denne gnisten hos alle elevene. Og der er det norskfaget igjen, som har store krav. Og norsklærere skal gjøre så mye. De skal balansere. Aslaug, vi hører at litterær lesing har mentale fordeler, kan man si det sånn. Litt klonet kanskje. Men så skal elevene lære seg litteraturhistorie, de skal lære seg faglige begrep og analyser. Går det an å forene liksom, denne les hva du vil og være bli en leser og all den faglige kompetansen? Så jeg er vel programforpliktet til å svare ja på det spørsmålet, jeg tenker jeg. Men jeg tenker samtidig at du er jo inne på et sånt klassisk dilemma i litteraturdidaktikken. Altså, hvordan kan vi balansere mellom den der kunnskapsbiten og mellom det som vi ofte kaller for, hvis vi setter det opp som to poler da, mellom det vi ofte kaller en mer sånn analytisk tilgang til tekster, til skjønnlitterære tekster, eller for så vidt andre tekster også, og det som er mer sånn erfaringsbasert, eller elevorientert, eller personlige tilganger til tekst. Og i norskfaget så skal vi jo prøve å få til begge deler, og skape rom for begge deler. For det er klart at i norskfaget så skal en lære, som du sier, en skal lære en del kunnskap, en skal lære en del begreper, en skal lære litteraturhistorie, og en skal lære
og anvende den kunnskapen i møte med tekster. Men ja, for å ta et eksempel sikkert alle har vært utsatt for, da, så er det sånn at hvis du skal lære forskjellen mellom metafor og simile, og så går du kanskje til en masse tekster, og så skal du finne det i tekstene. Og når man har et sånt stort begrepsapparat etter hvert, så er jo faren at man da går til tekstene og bare går på sånn virkemiddeljakt, som man ofte kaller det med litt sånn nedsettende tone. Da, sant? Og det er klart at man bare skal liksom finne metaforene da, og finne stadfest at de er der, og beskrive de. Og det er jo ikke det norsklæreren vil at man skal bruke dette til primært, men mens motsatt så blir jo ofte det å på en måte bare lene seg på det erfaringsbaserte, gjerne kritisert for at man kan fort bli veldig navlebeskuende, at man ikke ser teksten, og ja, at det bare blir en sånn selvbekreftelseslek da, eller øvelse. Så det er jo den der balansegangen som norsklæreren må prøve å få til, og som er veldig vanskelig, og elevene er gjerne på veldig ulike steder også, der, sant? Så man skal liksom møte alle da, sånn som du sa med tekstvalg og her da, med hvordan man nærmer seg arbeidet. En sånn ting som en jo kan leke med er jo rekkefølge, det er på en måte den klassiske måten å undervise på, er jo kanskje at, og det gjør ikke alle norsklærere nå, men er jo at man presenterer et kunnskapsstoff, og så skal man gå til teksten og på en måte bruke det. Og du kan jo snu på flisa, ikke sant, og tenke at elevene skal først møte teksten og få lov til å bryne seg på dem og leke med dem og snakke om dem og sånt, og så vil jo det oppstå for veldig mange da et behov for å få noen begreper til å kunne karakterisere dem i mer sånn faglige settinger, for de skal jo lære seg de faglige metodene og det språket også da. Mm. Så møte den først som mellom leser og tekst, sånn som vi leser når vi plukker opp i bok. Ja, og så gå til det mer, kanskje fagspesifikt på det. Mm. For å forstå mer. Mm. Mm. Og hvordan kan man gjøre det i en klasseromsammenheng? Det er jo 10 millioner spørsmål, eller hva det nå heter. 10 000 kroner, kanskje. Jeg tror jo at veldig mange lærere prøver å få det til hele veien, men så er det klart at så har man gjerne sammensatte elevgrupper som er ulike steder, så det der med akkurat når de trenger akkurat hva, vil jo også være et individuelt spørsmål. Mm. Så det er et stort og vanskelig spørsmål. Ja. Mm. Og Anne, du har jo også en del kunnskap om dette med å samtale om tekst. Fortell litt om det. Ja, det å samtale om litterære tekster fra et litt annet perspektiv og andre arenaer, kanskje enn klasserommet, som dere er mer eksperter på. Jeg kjenner til den forskningen og praksisen som er rundt noe som heter shared reading, som er en metode. Det kan kanskje minne litt om type biblioterapi. Det er en måte å lese og oppleve og snakke om litteratur live i mindre grupper. Der hvor det er en leseleder, eller en gruppeleder, en fasilitator såkalt, som har valgt ut en tekst som da leses høyt live der. Man skal ikke lese, deltakerne skal ikke lese noe på forhånd. Man leser gjerne en novelle først, og så har da den som leder gruppa, forberedt seg og funnet steder og egnet steder å stoppe i løpet av lesingen, og så invitere til samtale omkring den teksten. Og da er ikke målet å lande en riktig tolkning, eller komme til en felles enighet omkring hva denne teksten handler om, hva er tema, en del sånne ting. Men det er å bruke den teksten som en mulighet til å reflektere omkring aspekter ved sine egne liv, rett og slett. Teksten blir da en måte å snakke om seg selv, men i tredje person. Og det er faktisk da forskning som viser at det har en positiv effekt på ens mentale helse. Det kan bidra til senka blodtrykk, faktisk, en indre ro, og det blir en måte å prosessere ting via i tredje person, sånn at det ikke blir så nært og føles så utleverende. Men det krever selvfølgelig at den som skal finne tekster har kjennskap til litteratur, og hva slags type litteratur som da vil egne seg for denne typen samtaler. Men det er et eksempel på hvordan igjen gode litterære tekster som har sånne åpne rom da, som inviterer til å reflektere i fellesskap, i trygge rammer omkring livets kompleksitet, rett og slett, som har vist seg å ha en sånn
gunstig effekt på mental helse, faktisk. Er det mulig å forene denne type samtaler om tekst med andre litterære samtaler i norskfaget? Ja, det tror jeg. Og jeg tror kanskje, nå kjenner jeg ikke så godt til shared reading da, men jeg tror jo at det der med å lage sånne situasjoner hvor en kanskje vil få opp ganske ulike fortolkninger også, kan være fint. Norske elever hører jo ofte, eller får ofte beskjed om i norsktimene at tekster kan tolkes på mange vis. Jeg tror det har sikkert vi alle sammen hørt og vet at det på en måte skal være sant, men så er det kanskje litt mer sparsomlig med erfaringene av det i klasserommet alltid derfor en føler at kanskje ikke det stemmer i praksis. For i norskfaget er vi jo også opptatt av kvalitet av fortolkningen, ikke sant? Men det å kunne få opp ulike fortolkninger i starten, og så kunne utforske kanskje kvaliteten av det, er jo dette kanskje en måte man kan gjøre det på. Det. Mm. En ting å tenke på der. Helt til slutt, er det håp for fremtidens lesende nordmenn? Anne, kort. Det såpass tro har jeg på både barn og ungdom og på lærerne og på foreldre, ikke minst. Men jeg tror vi er i en periode nå hvor vi trenger å kanskje sette av litt ekstra tid og gi litt ekstra oppmerksomhet til den mer utfordrende langlesingen som vi ser er under press. Og det presset vil jo bare øke etter hvert. Og det er nå en gang sånn at det koster oss mer rent kognitivt sett å lese en tekst, og spesielt en tjukk tekst, en roman for eksempel. Og det er en aktivitet som vi da må gi litt ekstra tid og oppmerksomhet til, både i og utenfor skolen. Bjørn Arild, er det håp? Ja, kjempehåp. Spesielt etter at jeg var innom, det er sikkert mange som har vært der, men på Spangereid skole i Agder, Lindesnes. Det er en sånn en skole som på en måte trekkes fram i mange sammenhenger med der. Det ene er jo at lesinger, altså biblioteket er jo organisert, liksom, det er liksom nav i skolen, og så er det lesinger det handler om, og så er det jo snakkinger, og det at du snakker om det du har lest og sånne ting. Da. Mm. Så dette er fullt mulig å få til. Aslaug, siste ord. Ja, nå har jo romanen kommet inn eksplisitt omtalt i læreplanen på ungdomsskolen, så det er jo noe som gir grunn til fremtidshåp. Boksalget har vel gått som aldri før under pandemien, så det er kanskje også et signal. Og jeg kjenner flere enn deg som har blitt lesere som voksne, som absolutt ikke definerte seg som lesere som barn og som ungdom, men som har litteraturen som både levebrød og sånt i dag. Men så jeg tror det er aldri for sent å bli en leser heller. Da. Det er jo kanskje viktig å huske på det også. Ja. Optimistiske ord til slutt. Tusen takk til dere, og tusen takk til deg som så på. Thank you.